I denne videoen får dere se det som kanskje er den største Fortnite-lockeren i Norge. Jeg har spart opp over 360 skins helt siden Fortnite Battle Royale kom ut i høsten 2017. Dere skal få se alle skinsa, emotes, backblings og pickaxes som er i lockeren min. Sett dere godt i rette, finn og digg mat og drikke, og kos dere med denne videoen som er sponset av SteelSeries. Jeg har vært så heldig å få lov til å promotere SteelSeries, og har fått en feit mus til 1600 kroner, headset til 1400 kroner, og musematte som jeg kan gi bort til tre heldige vinnere i denne videoen. Link til produktene finner dere i beskrivelsen. Det dere trenger å gjøre for å bli med i giveawayen er å abonnere på kanalen min, like denne videoen, følge SteelSeries på Instagram, og skrive SteelSeries i kommentarfeltet. Og husk, jo flere kommentarer du legger igjen, jo større sjanse har du til å vinne. Som mange av dere vet, så har jeg et SteelSeries-tastatur som jeg er kjempefornøyd med. Det er heldigvis veldig solid i motsetning til andre tastatur som går lett i stykker. SteelSeries har produsert topp gamingutstyr i over 20 år, og nå lanserer de nye og enda bedre gamingprodukter som heter Prime. Prime er engelsk for topp kvalitet. SteelSeries har utviklet en ny mus i samarbeid med profesjonelle e-sportutøvere. Musa heter Prime Wireless. Det er denne musen dere kan vinne i giveawayen. SteelSeries har software som automatisk oppdager gamingutstyret du benytter. Når jeg gikk inn, så kom både tastaturet mitt og den nye musa opp. Du kan endre på forskjellige innstillinger på musa. Det jeg er spesielt opptatt av er sensitiviteten til musen. DPI kan du enkelt justere i softwaren. Jeg velger å ha DPI'en på 400, siden sensen min på Fortnite er så høy. Musa veier kun 80 gram og sklir lett på musematta. Den går litt ned på høyresiden, som gjør den behagelig å holde i fordi den passer godt i hånda. I softwaren er det også flere andre måter å tilpasse musen til hver enkelt bruker. Venstre og høyreknappen på musen lager en digg klikkelyd. Musknappene er veldig behagelige siden de er tilpasset til fingrene. Det er også heftig å tenke på at musen tåler mer enn 100 millioner klikk. Det er også en veldig stor fordel at musen er trådløs. Du kan velge om du vil ha den med eller uten ledning. Jeg digger at den er uten, siden da er det aldri en ledning som er i veien. Tusen takk igjen til SteelSeries som sponsorer denne videoen. Nå får du se hele Fortnite-lockeren. Vi skal rate de 1-10, vi skal se på de. Vi skal si litt hva jeg tenker om de. Mange av de har vi veldig gode minner med. Som for eksempel Black Knight og skins vi hadde back in the days. Det kan bli gøy. Jeg tror vi må nesten bare starte fra toppen av, og så blande. Som dere ser, det er sykt hva skins her, altså. Fallen Love Ranger. Dette skinnet her, om jeg ikke tar feil, så var det det skinnet jeg hadde når jeg fikk 26, ja det var det, 26 kill win solo squad i sesong 6 eller 7. Det er et heftig skin. Det er et heftig skin, vi har ikke brukt det så mye det siste. Jeg vil gi den, 8 av 10. Frozen Love Ranger, basically broren. Jeg har ikke brukt det skinnet her mye i det hele tatt. Så jeg vil rate den her av en 6 av 10. Det er et kul skin, men jeg har nesten ikke brukt den. Så av den grunnen vil jeg si 6 av 10. Frozen Raven, dette er en hel pack da. De tre skinsene her. Frozen Raven, nei, det er ikke så veldig mye å si der. Jeg har nesten ikke brukt det. Jeg tror ikke jeg har brukt det i det hele tatt, egentlig. Ærlig, gi den en 3 av 10. Frozen Red Knight, det er jo da egentlig hovedgrunnen til at jeg kjøpte den Frozen packen her. Er på grunn av Frozen Red Knight. Det er drithaftig skin. Jeg har brukt den en del back in the days. Ikke så mye nå. Men det er et rått skin, så jeg vil gi den 8 av 10. Og det skinnet her, Molten Battlehound. Mange tenker kanskje at det er ganske dårlig, men jeg brukte det en del, en periode. Jeg husker for en del sesonger siden, sånn når The Floor is Lava var en veldig populær game og alt det der. Og når det var ute en stund, men jeg vil gi den 6 av 10 siden jeg ikke har brukt det så mye det siste. Og akkurat nå så synes jeg det er et veldig heftig skin. Mer enn Sølmer Battlehound. Så det her skinnet vil jeg gi en 8 av 10 på den her da. Jeg vil ikke gi bort for min 9 av 10 eller 10 av 10. Jeg vet ikke om jeg kommer til å gi bort 10 av 10 en gang. Deadpool. Nei, jeg har ikke brukt så mye. Det er kult. Så jeg vil gi den en 7 av 10. Mandalorian. Ærlig, ganske trash. Jeg vil gi den 2 av 10, ass. Jeg vil gi den en 5 av 10. Ikke så veldig kul skin. Har nesten ikke brukt det. Alle skinnet, det er ganske kul. Det er clean. En 6 av 10. Arachne, om jeg uttaler riktig. Rått skin. Har faktisk brukt en del.
Har faktisk brukt en del. Jeg vil den en 8 av 10. Og så har vi den vanlige Battleounden. Så skin jeg brukte mye. Battleound var jeg faktisk veldig fan av. Når jeg tenker over det nå. Nå får jeg liksom flashbacks fra Samurai sesong. Om det var 3, 4, 5, jeg husker ikke helt når det kom ut med den tiden der. Da brukte jeg faktisk skinnet mye. Da tenker jeg liksom, da tenker jeg når jeg er helt Bloodline på Samurai Playstation og det der. Så av den grunn så må jeg. Jeg vil ærlig, det ikke et skin jeg bruker mye nå, men jeg gir den 9 av 10. På grunn av alle minnene jeg har med den skinnet her. Så har vi den kjente Black Knight. Ikke brukt mye de siste sesongene. Et rått skin, det et veldig heftig skin. Det første, hva heter det, siste på en måte skinnet du fikk i det første Battle Passet da. Da måtte det være i tier 70 om jeg ikke tar feil, for å få Black Knight. Det et rått skin, har ikke begynt så mye. Men jeg må nesten gi den 9 av 10, ass. Black Heart, ser litt nasty ut, så 4 av 10, ass, 1 av 4 av 10. Det skinnet her rått. Brukte det en del i sesong 10. What? Bro, what are you talking about, man? Det en ganske kul skin, med en del styles, så må vi ikke glemme sykt mange styles, faktisk. Så av den grunn så sier jeg 8 av 10, selv om jeg ikke har brukt sånn alt for mye. Carbide, mange gode minner med det skinnet her. Så jeg gir den en 7 av 10. Catalyst, 6 av 10. Crackshot, det her må jeg faktisk si, Crackshot. Der har også mange minner, fordi back in the days, jeg og kompisene mine drev og tok de skinnene her nesten for å trolle. Eller jeg hadde det kanskje ikke, jeg kjøpte det først senere, fordi når du skjøt gjennom hatten til Crackshot, så ville du ikke bli hittet. For det var ikke innenfor hitboxen. Så det var egentlig veldig funny å bruke det når du skulle liksom peake over en ramp eller noe sånt. Fordi da ville folk skyte hatten og sikte igjennom. Så det blir en... Og i tillegg til alle styles da, det er... De er syke styles, ass. Men det er ganske stor skin, så jeg gir den 8 av 10, 8 av 10. Og det skinnet her... Jeg tuller ikke engang. Jeg må... Det er ikke noen styles. Jeg må gi den en 10 av 10. Jeg må faktisk gi den en 10 av 10. Jeg tror over Battlehound, så tror jeg at det her er det skinnet jeg tenker på mest. Når jeg tenker på sånn shoot back in the days. Jeg brukte så mye, jeg tenker bare rein Bloodline. Det jeg heter før på PlayStation, jeg ser det skinnet her. Pluss det er søren meg rått. Det er drit etter skin. Sykt mange brukte det, så... Jeg må gi den en 10 av 10. Ulven her, 8 av 10. Drift, sesong 5 vibes. Det er kult. En 7 av 10. Litt for detaljert, en 6 av 10. Fade. Det clean, 6 av 10, jeg har ikke brukt den så mye. Fusion, brukte en del i chapter 2, sesong 1, 6 av 10. Galaxia, det veldig, veldig fire skin, men har ikke brukt sånn alt for mye. Jeg gir en 7 av 10. Det skinnet her, det var jeg som lightet selv, det var i chapter 2, sesong 2. Om jeg tar feil. Jeg synes det er veldig kul at du kunne lightet ditt eget skin da, det var veldig smart av Epic Games, så jeg gir den 8 av 10 av den grunn. 7 av 10. Hybrid. Kule styles og sånn, men litt weird, så er det en 6 av 10. Inferno. Heftig, 7 av 10. Det mange skins jeg ikke har brukt så mye da. John Wick. 7 av 10. Det skinnet her også. Joltara, jeg må sånn... Jeg vet ikke, jeg nesten bare må gi den en 9 av 10. Fordi det er så uendelig mye du kan gjøre med det skinnet her. Du kan endre så mye på det. Så det er på en måte 1000 skins inni ett skin. Så av den grunn så må jeg gi den 9 av 10. Så har vi Love Ranger i den originale versjonen. Decent, 6 av 10. Lux, det er det en. Det er sånn et av de få tier 100 skinsa som jeg synes er dritheftig. Så jeg gir den en 8 av 10, 8 av 10. Lynx, den grei, 6 av 10. Magnus, jeg vet ikke, nei. Han blir for svær, altså, 5 av 10. Menace, nei, gir han, så det er 4 av 10. Midas, Gold Midas, søren meg rå. Virkelig, 9 av 10. Midas Rex. Altså, han var i en pack som kostet sånn 200 kroner, tror jeg, eller noe sånt. Alt for svær. Han har ikke brukt det en gang, skal jeg være helt ærlig. Oblivion, jeg trodde det var veldig heftig skin, så jeg kjøpte det, men jeg har ikke brukt så mye. Jeg må gi det en 5 av 10. Omega. Rått skin. Sykt med minner fra det skinnet her. Jeg må gi den også en 8 av 10. Så har vi Omen. Mange av dere vet sikkert at Omen var... vil jeg si kanskje første mainskinnet som jeg gikk ut og sa. Og nesten publiserte at dette her er mainskinnet, og dette er et skinnet jeg kommer til å bruke mye fremover. Det var Omen som var det første. Jeg vet ikke helt hva jeg skal rate han, for jeg har ikke brytt han mye det siste. Jeg synes det var et rått skin før, synes ikke det er så heftig nå. Jeg vinner en 7 av 10, 7 av 10. Så er Panda Team Leader, det er grei, 6 av 10. Den her, bro, jeg vet ikke hva det skinnet her er engang.
Ragnarok. Han er kul, men jeg har ikke brytet han så mye. 6 av 10. Raptor, også veldig mange gode minner med det skinnet her. Han har ikke brytet mine siste, men gir den 7 av 10. Razz, jeg har ikke brytet han så mye. 5 av 10. Red Knight, brukt veldig mye. Rått skin. Jeg sier 8 av 10, da er nesten fristen å si 9 av 10, ærlig. Rose Team Leader, det er ganske kult. 7 av 10. Rox, 6 av 10. Sentinel, det er bare Joel skin. Det er sånn skin du tar på når du bare skal kødde. Men, nei, jeg må gi den her en sterk 2. Alt for overviktig, bro. Spider Knight, driteftig. 8 av 10, ass. Spire, det er 10 100 skinnet denne sesongen, altså sesong 6, chapter 2. Har ikke brukt det så mye. Likt i starten, men har ikke brukt så mye. 6 av 10, 6 av 10. Supersonic. The Mighty Bolt, det her også. Sykt skin, jeg synes dameversjonen er bedre, for det er mindre. Og jeg bare tenker på det som en fordel. Men det skinnet er også rått, det er så uendelig mye du kan gjøre med det. Så jeg gir den 8 av 10, 8 av 10. The Prisoner, alt for svær. Masse detaljer, så jeg gir den en rolig treer. Sykt god minner, en kompis med meg back in the days, bytte den her sykt mye. Jeg må gi den en... Jeg ærlig gir den en 8 av 10, 8 av 10. The Visitor, jeg har ikke vært veldig fan av den her, så jeg må gi den en 3 av 10. Trisera Ops, jeg tror det her er skinnet. Jeg brukte den, jeg fikk 24 kills PlayStation. Det er videoen som jeg har lagt ut, den har over 100 000 views. Jeg tror det var det skinnet jeg brukte da. Veldig kul skin, jeg gir den en 7 av 10, 7 av 10. Ultimate Knight, jeg er for stor, ass. Wukong, ja, det har lett i skinn å bruke back in the days også. Av den grunn sier jeg den 6 av 10. Zenith, 5 av 10, jeg har ikke brukt den så mye, ass. Dark Bomb, er heftig, det er clean. Men jeg har ikke brukt så mye, jeg gir den 6 av 10. Dark Power Chorn, 6 av 10 der også. Green Arrow, ærlig, jeg tror de kunne gjort en bedre jobb med The Green Arrow. De kunne gjort en bedre jobb med Green Arrow, så jeg gir den en 5 av 10. You have failed this city. Harley Quinn, driteftig. 7 av 10. 6 av 10. 6 av 10. 6 av 10. The Joker. Den her også, jeg kjøpte Sørenberg Packen, bare begynner den skinnene. Inne 7 av 10. Lara Croft. Decent, det er 6 av 10. Psycho Bandit var mitt andre skikkelig main skin, om ikke det var feil. Det var på slutten av Sørenberg Chapter 1, jeg brukte det her utrolig mye. Men jeg synes fortsatt det er et sjukt skin, så jeg gir den en... Altså, jeg er ærlig, det er faktisk inne en 10 av 10, jeg tødder ikke. Jeg tror jeg gir den en 10 av 10. Hey you, like and subscribe right now, or this spider will be under your bed tonight, and it will eat you. Laserbeam, decent, 6 av 10. Ninja, 6 av 10. Travis Scott er drithet i skin. Nå er det ekstremt mange som har lyst på Travis Scott, og det har bare vært ute en gang etter den konserten som var i Fortnite. Jeg må ærlig inn den 9 av 10, ass. Det er søren meg rått skin. Molten Omen. 6 av 10. Groot brukte jeg veldig mye i sesong 4, faktisk. Sånn regner vi. Det var faktisk ganske heftig å bruke. Jeg gir den 6 av 10 den her også. Det skinnet her er sykt nice. 7 av 10. Mystik, den 4 av 10. Venner, bro, han karen her veier 500 kilo. Jeg vet ikke om det er så veldig mye mer å si om han karen her. Wolverine også, 2 av 10. Kinda Clean. 5 av 10. Det ble egentlig bare 5 av 10 på de skins. Eller jo, det her er faktisk ganske clean. Jeg har bare ikke brukt så mye, så 6 av 10, 6 av 10 på de skins her. Big Chuggis. Boy. Bro, de skinnet her er det beste showskinnet, jeg tuller ikke engang. Det er aller beste showskinnet. Og jeg brukte det her faktisk, husker jeg veldig godt når jeg var på GMAC. På land så brukte jeg det her når jeg var i Crate og sånn, jeg vet ikke hvorfor. Bare sånn for å tulle. For å løsne litt på nervene, I guess. Så jeg er 6 av 10 av den grunn. Slurp. Nei, alle de slurp-folka er 3 av 10, ass. Star Wars skin. 4 av 10, 4 av 10, 4 av 10. Og den er fire, men det er så lett å se om det er det. Så 3 av 10. 4 av 10. Agent Jones. Det er clean, 5 av 10. Agent Peely, dude, han er... Han, dude, den er bare lettis, ass. 6 av 10. Alpin Ace.
Ja, disken så her er syke, men brukte en del før. Har ikke brukt det så mye i det siste. Gir den 6 av 10 den her også. Antheia. Den her, ja den her var skam den her også. Det er så dårlig å bruke in-game. 2 av 10. Azure Assassin, driteftig. Den her gir en 8 av 10, ass. Den har brukt en del faktisk i det siste. Batlock, 4 av 10. Han er så lett. Han har så lyst til å kjøpe før. Men fikk aldri til da. Helt til slutt så valgte jeg faktisk å kjøpe han, eller han kom ut av shoppen igjen, så... Jeg gir han en 5 av 10 nå. Brutus, Lattice. Veldig svær kar. Men ja, akkurat det da. Han dekker jo halve skjermen, så... 4 av 10. Bunker Jonesy, 3 av 10. Benny Wolf, 4 av 10. 4 av 10. Det her, scam. Jeg kjøpte det her for å sørre meg hele trioen. For Twist og Tømmebot og meg for en par måneder siden. Ingen av oss brukte det. Hadde hun her clean. 6 av 10. Skin her, 5 av 10. Her har han nesten aldri brukt. Det var bare at han var tynn, og det var derfor jeg kjøpte han. Så jeg er 4 av 10. Kløkk! Det er så bra trollskin. Jeg må gi den 5 av 10, ass, av den grunn. Cobalt, 5 av 10. De her, jeg må nesten bare si sånn 5 av 10 på det her, det er decent. Daring Duelist, 5 av 10. Dette er faktisk ganske heftig. Jeg tror ikke, dette er faktisk ganske heftig. Men jeg har ikke brukt det så himla mye. Men jeg brukte mye i starten da jeg fikk det. Men det er veldig kult med den grønne versjonen. Den røde versjonen er ganske boring. Så jeg vil ærlig si en 7 av 10. Jeg bør bruke litt mer. Karn her er bare giant. 2 av 10. 6 av 10. Soccer skins. Det blir sånn 6 av 10 på de soccer skins, ish. Den her er grei. 5 av 10. DJ Yonder. 5 av 10. Doggo. Doggo er ganske heftig, egentlig. Han har 3 styles i tillegg, så... 1 er 6 av 10. Heftig skin, 7 av 10. Det er også veldig heftig skin, 7 av 10. Dusk. Nei, det er litt trash, 4 av 10. Elite Agent, jo. Før, og var det sesong... Det var sesong 4 det kom ut, tror jeg, men det var sånn... Sesong 6, 7, 8, når Fortnite begynte å bli mer competitive, når det var World Cup og sånn, i sesong 8, 9 og sånn. Veldig mange brukte skin her, ass. Når det begynte å komme cups og sånn. Det poppet off så hardt, så... Det er så mange minner med den skinnen her, så av den grunn så må jeg gi det... Jeg må gi det 9 av 10, ass. Av den grunn, ærlig. Ember? Nei, 4 av 10. Nei, 4 av 10, 4 av 10. 4 av 10. Soccer skins igjen, sånn 6 av 10. Goldshipper er heftig skin. Jeg gir det faktisk 8 av 10. Giddy up, ja. De trollskins her, altså, ærlig, Epic Games har vært flinke til å putte inn noen sånne trollskins her, som bare er lett i seg. Jeg gir den 7 av 10. Gnash, nei, har ikke blitt han så mye. 5 av 10. 5 av 10, det her er ganske heftig skin, egentlig. Jeg vet ikke, det er bare noe weird med det. Som har gjort så at jeg ikke har brukt det. 6 av 10 på disse skinene her. 6 av 10. 4 av 10. 6 av 10, det er clean skin. 6 av 10. Disse skinene her var sånn sesong 3, chapter 2, når det kom ut. Brukte det her når jeg drepte Stomp, husker jeg. Jeg har ikke brukt det så mye da, jeg brukte bare noen matcher egentlig. 5 av 10. Kit, lette skin. 7 av 7 av 10, ass. Condor, 5 av 10. Lexa. Det er litt weird, 4 av 10, ass. Lambro. Alt er clean uten å strømme en lamaen på toppen, bro. Var det som skuffet opp, ellers hadde det vært syk clean. Nei, jeg må gi den 5 av 10, ass. Føler det ødela. Han karen her, nei. Det er troll, men han blir litt weird, så... Jeg har 4 av 10. Lucky Rider. 4 av 10. Mancake. 3 av strømme er 10, bro. Mariana. Det håret, jeg tror det blir... Nei, det har vært litt problem med det håret og sånn, så den gang må jeg si sånn 4 av 10. Master Key, det er ganske kult. 6 av 10. Dette er en ganske kul skin. Jeg føler bare veldig høy skin, med grunn av den maska. Så, jeg gir den 6 av 10. Det er kult. Maeve, nesten ikke brukt. 4 av 10. Meowsicles. 4 av 10. Michonne. Hun er ganske far. 5-6 av 10. Soccer skin, 6 av 10. Mission Specialist. Ja, jeg har mange gode minner med denne her, ass. Den er ikke like heftig som de andre gamle skinsa. Så, jeg gir den 6 av 10. Men det er... Det er en legendarisk skin, ass. Mogul Master. Alle de skiskins her er dritbra, ass. Virkelig. Så jeg må gi dem 7 av 10. De har... Vent. Nei. Åh, ja, sant. De har ikke alle styles på seg. Ok, da gir jeg 5 av 10. Jeg tenkte at alle styles var på ett, men de gjorde det sånn at man måtte kjøpe individuelt. Altså, det skinnet... Et skin for hvert land, ikke sant? Du hadde ikke alt innpå skinnet, så kunne ikke bare edit styles, så derfor gir jeg 5 av 10. De har ikke gjort det sånn som de gjorde med soccer skins og sånn i fremtiden. Moonwalker.
3 av 10. Den her, den jeg har 1. Det er det første skin jeg har 1. Du er straight trash. Nightlife, Disney 5 av 10. 5 av 10. 6 av 10, jeg likte det før, ass. Jeg brukte det her mye i cash games og sånn, sånn solo cash games i chapter 1, faktisk. Sånn i World Cup og sånn. I World Cup Qualifiers brukte jeg det her mye. 6 av 10. Ocean, 6 av 10. 5 av 10. OG Peely, 5 av 10. Dette er skin som har brukt veldig mye det siste. Jeg vil si det er sånn second main skin, så... jeg gir den her sånn 8 av 10, altså. Jeg digger det, jeg digger det. Powder. 3 av 10. 6 av 10, det er alle de soccer skins igjen. 4 av 10. Rapscallion. 5 av 10. 5 av 10. 3 av 10. Det er clean skin, men det er veldig mange skins, ja. Det er det som er problemet når du har så himla mange skins. Du rekker ikke å bruke alle, og når jeg har lagd videoer også av at jeg kjøper meg rett over til tier 100, da ender jeg opp med å få 10 skins i en smekk, ikke sant? Så ender jeg opp med å bare bruke sånn 2 av de på en god periode, og så er det 8 av de som jeg nesten bare glemmer. Og samme skjer når jeg kjøper en del skins også, ikke sant? Så ender jeg opp med å glemme en del. Så det er mange av de skins her som er heftige, men som jeg må rate ganske lavt, grunnen til at jeg ikke bruker så mye, eller ikke har brukt så mye. Så må si en 5 av 10 da, selv om det er et rått skin da, det er et rått skin. Rustlord, 3 av 10. Sanctum, ja det er ganske kult. 5 av 10. Sarah Connor, 6 av 10. Scuba Jonesy, 4 av 10. Ja, det er alle de fotballskins av 6 av 10, 4 av 10. Dette skinnet, med den OG-stylen, den her. Det brukte jeg så mye i, jeg vet ikke om det var, det er sesong 3, vi snakker sesong 3, sesong 2, når det var de factories'a ved siden av Dusty Depot, så jeg må gi det 9 av 10 av den grunn. På grunn av minnet, når jeg tenker på minnet som jeg har rundt skinnet. 6 av 10, 4 av 10, 2 av 10, 3 av 10, det er ganske clean. 6 av 10, 5 av 10. 4 av 10, 4 av 10, 4 av 10, 6 av 10. Og så er det her igjen, det ligner veldig på Rift. 5 av 10. Er det ganske kult? 6 av 10. 6 av 10. Dette er faktisk et rått skin, selv om jeg ikke har brukt så mye. Det lager bare veldig høy lyd når du driver og løper. Så er det en 7 av 10 av den grunnen. Det er ganske rått skin da, virkelig. Jeg brukte en del når det kom hit. 6 av 10. 5 av 10. 5 av 10, 5 av 10, 6 av 10. Det er en del styles på det her, eller ikke? Jo, det er litt styles. Jeg har ikke unlocket de andre engang, jeg. Shit. Gi meg 6 av 10, da. 5 av 10, Trog. Sykt lette skin, jeg må gi det 7 av 10, ass. De der trollskinsa. Alle de køddeskinsa, de er lettest, ass. Jeg elsker at Epic Games er da ikke bare sånne seriøse skins. Veldig heftig skin der, da. 7 av 10. 5 av 10, 5 av 10, 5 av 10. Og så er det... Dette er mailskinnet mitt, etter moment, har hatt det nå en stund. Jeg digger det skinnet her, ærlig. En del synes ikke det skinnet her er kjeftig. Jeg digger det. Sånn, jeg vet ikke om noen i verden som mener det her, det er sikkert noen som mener det. Men jeg vet ikke om noen i hvert fall, som mener det. Jeg synes det er veldig clean. Og jeg digger stort sett hele skinnet, så av den grunn så må jeg nesten gi den en 10 av 10, ass. Det blir feil om jeg ikke gir mailskinnet en 10 av 10. Så det er lov å være uenig. Men jeg velger inn en 10 av 10 av den grunn. Vix, 4 av 10. Whiteout, 6 av 10, ganske kul skin. 5 av 10, 5 av 10, 5 av 10, 5 av 10. Ripley, han er altså legendarisk, 7 av 10. Må gi han 7 av 10. God minne med de her skinsa, så jeg løfter opp til 6 av 10. Artica, veldig clean skin. 6 av 10, 5 av 10. Så er den beste her som ligner på om du er 570 år gammel. Ikke vakkert i hele tatt. Men jeg kjøpte det. 5 av 10. Veldig clean skin. Har ikke brukt det så mye. Men jeg digger den andre stylen også. Hvor i stedet for sort, nei, i stedet for hvitt, nei, hvitt, rosa. Så har du sort, denne stylen her. Denne stylen er rå. Begge de to stylene her er rå. Så den er 7 av 10. Veldig kul skin. 6 av 10, 5 av 10, 5 av 10, 5 av 10. 6 av 10, vil du ha minner? Dette, nei ass, jeg gir en 3 av 10. Mange tenker sikkert, Hagen, hvorfor tar du her 3 av 10 på det skinnet her? Fordi, jeg tror det er PlayStation skin om ikke det er feil. Hvis ikke så bare i hjernen min, så har jeg bare tenkt sånn at det bare er alle som er på PlayStation som bare bruker skinnet her 24-20 og sånn, jeg vet ikke.
Jeg bare klarte ikke å bruke det, jeg har ikke brukt det helt tatt, og nesten bare hatet det, for sånn visen. Så jeg gir den 3 av 10. Breakpoint, 6 av 10, kult skin, 5 av 10, 6 av 10 på den skinnen her, det er kult. 4 av 10, litt rart. 4 av 10, 7 av 10 på den skinnen her, 5 av 10, 7 av 10, altså veldig kult og clean skin. Dutch, jeg tar større noe for jeg kjøper det her. Ikke spør meg engang. Dynamo. Veldig mange i Fortnite community. Digger du det skinnet her. Jeg gir den 7 av 10. Det er et veldig kult og clean skin. Face it 6 av 10. Fishstick, Latte skin 7 av 10. Focus, veldig clean 7 av 10. Ah ja, her er det mange heftige skins, ass. Det her også. Har ikke ruttet så mye, men det er veldig kult skin. Så gjelder 7 av 10. Haze også, dritheftig 7 av 10. 6 av 10 på det her. 6 av 10, 7 av 10, jeg brukte det her en god del i en periode, det her også, 7 av 10. Ja, nå begynner vi å komme til veldig mange kule skins. Jelly, Latte skin, har ikke brytet så mye da, har ikke sett så mange brytet, så er det en 6 av 10. Det her er trash, 3 av 10. Det her også brytet jeg en del i en periode, dritheftig skin, nesten 8 av 10, ass. Dritheftig. Kompleks også, veldig kult, 7 av 10, 6 av 10, 5 av 10, 6 av 10, 5 av 10, 5 av 10. 6 av 10, 5 av 10, ja 5 av 10, 5 av 10, 5 av 10, Recon Expert, heftig, clean skin, 7 av 10, Reflex, vi gir den her 6 av 10. Dette, nas. Veldig clean skin, OG skin, gir den en solid 7 av 10, ærlig, 7 av 10. Og dette er altså et av de skins jeg mener, jeg vet ikke hvorfor jeg mener denne skinnen her, men jeg ser den nå, jeg synes ikke det er noe fint. Nei, det er decent, så jeg gir den en ærlig 5 av 10, det er rart at jeg gir den 5 av 10 når jeg har med innan den periode. Kult skin 6 av 10, Siren. Siren må vi nesten gi 8 av 10. Dritheftig og clean skin, men har ikke brukt det så mye selv. Grunnen til at det er så mange andre som har brukt det, det er det. Skull Ranger, 4 av 10. 5 av 10, Spark Plug, veldig heftig skin, 8 av 10. Dette var det. Det er mange som ikke vet det her, jeg har sagt det en del ganger. På streams når jeg har gått forbi det skinnet her. Men dette er aller første skinne som jeg kjøpte noensinne på Fortnite. Jeg husker ikke hva det heter engang. Special Forces. Jeg hadde valget mellom å kjøpe det her, eller Skull Trooper, eller Gold Trooper. Når Fortnite bare var ute i et par måneder. Jeg synes det her var kul, så jeg valgte å kjøpe det. Så klart så endte jeg opp med ikke få noe ekstra style for det her, og de med Skull Trooper og Gold Trooper fikk jo en ekstra style, så det var litt rip for meg. Pluss jeg kjøpte Reaper Pickaxe på siden av den her, og ingenting skjedde med den pickaxen. Det var ikke noe ekstra farge eller noe spes som skjedde med den, så litt rip, men fun fact, det var mitt første skin. Jeg digget det på den tiden. Jeg synes det er clean nå, så jeg gir den 6 av 10. Ærlig, nei. Jeg må faktisk gi den 8 av 10 av den grunn. Siden det var mitt aller første skin, så må jeg få løftet det opp av den grunn. Death Reflex, kul skin, 7 av 10. Sunbird, 6 av 10, 7 av 10. Vet du, søren jeg, 3 av 10. 6 av 10. 5 av 10. 4 av 10, 4 av 10, 5 av 10, 4 av 10, 6 av 10, veldig kul skin med 3 styles, 4 av 10, bra, dritheftig, 7 av 10, så er det mange, sånne en del basic skins her som er greie, 5 av 10, alle er nesten 5 av 10, 5 av 10, 5 av 10, 6 av 10 på den her, 5 av 10, 5 av 10, 6 av 10, har brukt en del, 5 av 10, 5 av 10, 6 av 10, 5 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 av 10, 6 av 10, 5 av 10, 5 av 10, 5 av 10, 5 av 10, 7 av 10, dritheftig skin, digger det, har brukt en del. 5 av 10, 5 av 10, 5 av 10, 6 av 10, 5 av 10, 4 av 10, 5 av 10, eller 6 av 10 på den her. 4 av 10, den her ser meg 3, nei! Er dette de siste skins da? Nei, jeg ser meg 3 av 10. 3 av 10. 4, ja, 3 av 10. 4 av 10. Dette brukte jeg når jeg deltok i GMAC. Jeg må se om jeg må si 6 av 10 av den grunnen, ass. Minner der. Toy Trooper. Heftig gammel flasjeskin, også 6 av 10. 4 av 10. 5 av 10. De cleanest skinsene her, hva skal jeg si på de, ja. Blir sånn decent, ass. 4, 5 av 10. Var det? Så det er ikke noen grønne skins mer? Jeg har nesten ikke tenkt på det, eller lagt merke til det. Sånn, de hadde jo grønn bakgrunn før, men de har jo heller bare valgt å ha liksom vanlig blå farge. Det var alle skinsa.
Det tok litt tid, ass. Det tok litt tid, ærlig. Det gjorde det. Men det her er alle skinsa. Det er ca. 350 skins. Sykt mange skins. Så vi backblings. Så det her, de her er jo ganske så greie. Det er kult med sånn skjold. Her er jo til Omen skinner. Ja, det er grei. Det skjoldet her er jo sølmer rått til Black Shield. What? Det her er veldig kul backbling. Det her, den, det skinnet var bare til det Magnus skinnet. Jeg kjøpte det Magnus skinnet. Ikke minst skinnet kostet 2000 V-Bucks. Legendary skin. Valgte å gjøre det. 200 kroner for backblingen. For backblingen, det var så mange som brukte den backblingen her. Jeg så veldig mange gode bruker det på den tiden, for veldig lenge siden. Coin backblingen, veldig clean. Ikke noe stor heller, så den er en 7 av 10. Den her heter Raptor. Den er kul, ass. Den er svært kul. Jeg gir den en 7 av 10. Ingen sånne spesielle backblings her. Den her synes jeg var faktisk veldig clean. For lenge siden, sånn i chapter 1. Den var en 8 av 10, ass. Den brukte jeg mye. Her har vi main backblingen min at the moment. Har brukt den en del. Jeg må gi den en 10 av 10, ass. Jeg synes det er rå. Jeg synes det er sørre meg rå. 8 av 10 på den her. Den er fire. Her også. Rainbow... Hva søren heter den? Rainbow Clover. Den her er sick. Den er 9 av 10. Den er søren meg syk. Så en del greie backblings igjen, ass. Ikke så veldig mye å si om de her. Den her, hvilken skin var det der til? Jeg husker ikke helt. Det her har brukt en del. De kom jo med en ny style til den her for en stund siden. Den er veldig clean. Gjennom 8 av 10 av den grunn. Og så har vi Sunsprout, ja. Sunsprout, det var den første backblingen som jeg begynte å mene. Det mener jeg faktisk en god del måneder, ass. Ærlig. Så den her, backblingen her, jeg er 9 av 10 av den grunn. Jeg sier ikke 10 av 10 fordi jeg ikke mener den nå, men den brukte jeg mye før, ass. Pickaxes her også. Er ikke så veldig mye å si her. Jeg kan kjapt bare gå inn på de aller viktigste. Hard Eater, en av favorittpickaxene. Dere ser jo de jeg har favorittet her oppe. Den her også, syk pickax. Her også, den brukte jeg sykt mye i chapter 1. ACDC fikk vi jo i det første battle passet som kom ut. Candy Axe, den er rå. Man går minne med den. Merry Minty Axe, var det så mange som prøvde å få tak i. Med koder og sånn, folk bare desperate. Gode tider, ass. Den her, ass. Sesong 4 vibes. Den er sånn her rå. Plunja, decent. Den her er ganske clean. Star Wand må være den mest populære pickaxen in the game, ass. Det må det være. Rolig 9 av 10 på den her, ass. Om ikke 10 av 10, ass. 10 av 10 på den her. Sydra og pickaxe. Avbryt den sinnssykt mye selv, ass. Det må være den pickaxen jeg bryter mest. Jammer er ganske nice. Of course, den vanlig default er rå. Den her er ganske nice, ass. Det er pickaxen. Det er ikke så veldig mye å si om pickaxen, ass. Emotes også. Dere ser her. Jeg har sinnssykt mange emotes. Og da mener jeg ekstremt mange emotes på grunn av alle de små ikonene her og sånn. Her snakker vi sånn 500. Jeg tuller ikke engang. Om ikke mer. Sånn, her er sånn, ja, det her er sånn dobbelt av det jeg har av skins igjen. Så, vi kommer ikke til å gå inn på det, fordi da kommer vi til å snakke i et år straight. Så vi kommer ikke til å gå inn på det, eller raps, eller loading screens, eller sånn. Men, jeg håper dere digget videoen. Om dere gjorde det, husk å legge like. Abonner på kanalen. Husk å bruke Cold Argon i itemshoppen. Det støtter meg utrolig, utrolig mye. Det er helt gratis. Tusen takk til hver eneste legender der ute som bruker Argon. Dere kommer til å leve til det over 100 år. Så jeg håper altså, for å fikk gjennom videre. En god besøk. Og så snakkes vi topp team i neste video eller stream. Ha det bra!